Står opp hver dag, på jobb klokka ni. Kolleger de hilser på meg, men ikke smil. Og jeg har en kaffekopp av klubben min. Slenger på tights når jeg skal sykle hjem. Jeg har en smartphone, Samsung Galaxy 5. Og jeg bruker emojis jeg ikke forstår. Se på senkveld, nei jeg blir aldri mett. Skal vi danse? Et fantastisk konsept, men på søndag er det kampdag. Drar på stadion og blir en helt annen mann. For pappas firma sponsor klubben med vann. Så jeg får sitte oppå vippen. Dekket for en kopp med gratis kaffe. Ha bedre oversikt når laget mitt får straffe. Hvis vi sier jeg får bena, finnes det plett som de kan skaffe. Det er så velstand, ja de skriker over klasse. Når det blir for kaldt ute og sommeren er over, kan jeg sitte inne og se kamp på 30 tommer. Kan gjøre hva jeg vil, her finnes det ingen lover. Jeg gidder ikke reise meg når laget mitt skårer. Kaster cashen fra kommersen. Fashion for fashion. Shades av de er smashing og flashing. Tilbake på jobb, nå er det mandag igjen. Småprat i lunsjen for å få meg en venn. Vi syns begge at været er kaldt. Når jeg logger på Facebook er jeg ikke genert. Jeg deler artikler, fremstår som engasjert. Hobbyen min er å lage film. Men så plutselig er det søndag på nytt her på Finstas. Blir en helt annen fyr å få kjenne at jeg er en legende. Majestekisk. Du gjør at blinde kan få se.